Hei, hjertelig velkommen til denne forhåndspraten før toppserien braker løs om ikke lenge. Og vi har fått besøk av Melissa Wiik fra Uredd. Det var noe nytt, ja. Må jeg si. Ja, må jeg jo prøve litt nytt da, være litt uredd. Ja, blir det mye morsomme ordspill om dagen? Ja, det blir det. Må få opp litt humøret. Det er viktig å prestere på det beste for å få til dette her. Men et nytt bekjentskap i toppserien. Et første eventyr som nyopprykka. Hvordan skal man klare å videreføre den flotte sesongen fra første divisjon som seriemester og klare å karre seg til en plass også i toppserien 2017? Uredd har bygd opp noe veldig stort over lengre tid, så jeg har bare kommet inn nå når de i toppserien, så jeg ønsker å være med og bidra til å bygge dette på noe videre. De har utrolig mye spennende talenter som jeg tror kan ta steget allerede i år. Så vi må jo være avhengig av å få fram det beste i alle for å klare å prestere, men det har jeg veldig tro på. Der skal du gå foran og være en slags lederskikkelse, det blir vel naturlig? Jeg skal i hvert fall bidra til litt erfaring, mye toppserieerfaring, som ikke er så mye i denne, på dette laget her. Men hvor mye kjente du til Uredd? Altså, du, fra Stabæk i fjor og inn der, hva er det som gjorde at du takket ja til den utfordringen, og hva er det du har møtt? Nei, det er som du sier, utfordringen da. Det er jo et nytt lag, og jeg har lyst til å være med og bidra til det. Samtidig så har jo kjæresten min spillet i Sandefjord, det er jo området der. Tør å prøve noe nytt, og det tror jeg er med på å bedre meg og klare å være med på noe sånt som, hvor du har store utfordringer. Men når du da har kommet inn der, hva var første inntrykket med tanke på at du vel ikke kjente de spillergruppa så godt før du begynte å trene med dem? Nei, det er sant. Jeg kjente ikke veldig mye til, det må jeg innrømme. Så jeg har fått et veldig positivt inntrykk nå. Jeg har hatt 2-3 måneder med flere jevne toppseriekamper i treningskampene, og det ser veldig positivt ut. Altså, jeg tror det her blir utrolig spennende, faktisk. Men det er jo fortsatt sånn at veldig mange vil jo tenke at dere er soleklare kandidater og rykker rett ned igjen. Og det blir jo en tøff sesong, det blir jo antageligvis noen taper gjennom året. Men på hva slags måte kan dere overraske de mer meriterte lagene i toppserien? Ja, det er jo veldig morsomt at folk tipper oss ned. Det er jo selvfølgelig gjør at det ikke blir så mye press på oss. Det som kan være positivt for oss er at ikke folk kjenner så mange av spillerne våre. I toppserien så kjenner jo folk hverandre ut og inn. Her kan vi spille på litt premisser og litt kvalitet som ikke folk vet så mye om. Men samtidig så sier jeg at det er et veldig godt lag. Det er en veldig stor tropp og veldig jevn tropp. Det er veldig stor konkurranse. Det er veldig mange som har fått spilletid. Og jeg tror at hvis vi klarer å få prestere på vårt beste, og de unge talentene tar det siste steget, så har jeg mer enn tro på bare å holde seg. Jeg tror vi skal overraske litt. Det, ja, du sier altså, det er ganske offensivt da. Altså, fordi tradisjonen tror, så er jo de lagene som kommer opp, har jo litt trøbbel med å holde seg. Så, men hvordan, med så stor tropp da, hvordan skal Margen Hergenes klare å sette en elver, er ikke det også et poeng, eller blir det mye rullering, eller hvordan kommer det til å se, tror du? Jeg tipper at man kan jo variere litt både med spillestil og spillere etter hver kamp, så det er jo veldig positivt å ha en veldig stor tropp. Samtidig så blir det jo selvfølgelig skuffelser og sånn, men vi må jo, som vi sier innledningsvis, vi må holde humør oppe og avhengig av, men samtidig så er det jo veldig positivt til å spille toppserien. Det er jo noe nytt, og jeg tror at det kan bare være positivt, selv om man selvfølgelig vil jo kanskje ikke prestere like bra i alle kamper. Hvordan opplever du interessen rundt laget? Altså i Telemark, du sier at man har bygget noe over flere år. Hvordan opplever du at den interessen også er voksende rundt klubben? Den er veldig stor. Det er et lite område og mye oppmerksomhet rundt en lag. Jeg kom dit på første dag og 3 forsider på lokalaviser, liksom. Det har jeg aldri opplevd før. Altså, her i Oslo så må du jo, og Bærum, må du konkurrere om de samme sponsorene, du må konkurrere om de samme oppmerksomheten. Det er noe helt annet der. Det går ikke en uke uten at det er noe presse på trening, for å si det sånn, så det er veldig positivt. Og alt ligger til rette for at det skal gå bra. Veldig bra ut. Hvis det er et av talentene som mange kanskje vil trekke fram, Nora Eide Li, som dere også har svart selv på spørsmålet, hvem tror du blir årets positive overraskelse? Hva slags spiller er det? Hva kan vi forvente der? Du, det er en ekstremt god teknisk spiller. Hun har god spilleforståelse. Hun er både en god tilrettelegger og en målfarlig midtbanespiller. Så hun har kanskje ikke så mange hørt om, altså på U-landslag selvfølgelig, men det er jo selvfølgelig nytt for henne i toppserien. Og hun har vært litt fått litt hodeskader og små ting, men jeg er sikker på at hvis hun
klarer å holde seg skadefri, hun kan positivt overraske. Det er ikke lenge til hun blir på A-landslaget. Det er jeg ganske sikker på. Og det er ok. Vi legger litt press på unge Nora sin skulder. Det er deilig. Sånn må vi ha det. I andre enden av tabellen så er det jo mange som vil si at Lillestrøm igjen er store favoritter, men dere tipper Avaldsnes. Og tror at de kan ta rotta på dem. Du, jeg synes toppserien er utrolig god liga. Det er ikke sånn at nødvendigvis er et lag som vinner år etter år. Og det er derfor jeg tenker at Avaldsnes kan være en positiv overraskelse sånn sett. Altså, de har jo slitt litt med, variert litt med prestasjonene. Litt til dels fordi de har hatt veldig mye utskiftninger. Men nå har de fått litt kontinuitet, og de har fått inn noen forsterkninger. Veldig mye angrepsmessig. Og så har de fått inn en tysk trener. Og jeg tror at tysk stil er noe som kanskje toppserien trenger litt. Ja. At, det, kan, det er det jeg tenker at det kan sette litt prikk over igjen. Nå har de fått beholde mange av spillerne, fått litt mer kjennskap til hverandre og, som lag. Da. Så jeg tror at de som lag i hvert fall kan prestere ganske. Men er det den moderne tyske fotballstilen, sånn som vi tenker at den var i gamle dager, autoritær og litt sånn? Eller er den litt mer moderne? Eller hva ser du for det? Nei, de fleste kjenner jo Bundesliga, både på herre- og damesiden. Det er kjent for godt taktisk spill, og ikke minst fysisk robust. Altså, både offensivt og defensivt. De løper mye, de er veldig raske. Og det er ikke sånn bare Barcelona og kortpassninger. Det er litt gjennombrudshissighet også. Og den kombinasjonen der, tror jeg... Nå kjenner jo ikke han så godt, men jeg har jo spilt mot han, og han var trener og vet at tyske ligaen og den kompetansen han har, og den bakgrunnen han har på damesiden, kan være veldig spennende. Det blir spennende å se hvordan det går i Avaldsnes, men det blir enda mer spennende å føle uredd. Ja. Tross alt. Så får vi ønske lykke til med sesongen. Det blir... blir en utfordrende, men antageligvis skal jeg ha sesong i Telemark. Takk for at du kom, Melissa. Takk for at du fikk komme. Med det så får vi se da om det blir flere enn en sesong i toppserien for Uredd.